En av Bergens ukjente turperler, vaga å påstå, mindre brukte i hvert fall. Viggo-hytten. Birgitta har vist vei til i dag. Heldig PC. Skal. Løvstaken i det fjerne. Og utsikt mot Sotra. Det var en fin trimtur. Veldig flott. Det er veldig flott på de, sånn generelt sett, på de 7 fjellene rundt Bergen og de andre små tullefjellene rundt dem igjen.